Anders Kindberg skal også lov til å ta ordet. Sier jeg bare vær så god. Takk for det. Ja, hører dere alle nå? Ja, det ser man. Ja, jeg heter Anders Kindberg. Jeg er utdannet lærer. Jeg har jobbet som mattelærer og naturfagslærer i ungdomsskolen nå. Nå jobber jeg i PwC, sånn der konsulentselskap i Oslo, og det med opplæring der. Jeg orket ikke å se på hva man serverer barna mat i kantinen hver dag, så da måtte jeg til slutt slutte, så jeg fikk ikke gjennomslag for mine meninger i skolen. Ja, det er fleip, men det er ganske trist greier. Ok. I 2011 så fikk jeg diagnosen Crohns. For de som ikke vet hva det er for noe, så er det en autoimmun sykdom som rammer tarmen. Hele tarmsystemet, helt fra spiserøret og helt ned til endetarmen. Mitt angrep var da stort sett på tykktarmen, der jeg hadde betennelse. Det startet med at jeg underviste, fikk veldig vondt. Så sette meg ned, ligge på gulvet når jeg underviste, og klarte ikke å stå oppreist. Og hadde veldig avføring som var at jeg fikk aldri tømt meg, jeg fikk aldri var ferdig på do, jeg satt der lenge, kona mi ble veldig frustrert, for jeg satt der hele dagen og skjønte ikke hva jeg hadde å gjøre der inne, det var så fælt for meg å ligge sammen med henne. Veldig sitte der inne, så prøvde jeg å fortelle henne at nei, jeg blir aldri ferdig. Nei, ja. Hun syntes det var kjemperart, for hun gikk inn og gjorde seg ferdig, og det tok 1 minutt. Så hadde ikke jeg det. Og så fikk jeg diagnosen Crohns etter å ha gått gjennom diverse prøver. Kalprotein, som måler da utskillelsen av hvite blodceller i avføringen. Det lå på 700 mikrogram per gram. Da skal referansen være under 50, så det var rett og slett mye da. Det var mye. I tillegg så hadde jeg begynt å få relativt, jeg har en årlig sjekk hos fastlegen min, hvor mamma ordnet det, og da hadde jeg høy HbA1c og høy glukose. Så jeg begynte nok å utvikle en slags form for diabetes også, uten at legen egentlig tenkte at det var så spesielt ille. I tillegg så hadde jeg forhøyde leververdier. ASAT, ALAT, ALT og gamma-GT var relativt forhøyet. Og dette er jo enzymer som er i leveren, og når de kommer ut i blodet så kan man måle det, og da er det noe som ikke stemmer helt da. Gamma-GT, GT står for ikke gin tonic, men det er ofte alkoholiker som har høy gamma-GT, så hver gang jeg har tatt en høy prøve, så sier han der fastlegen min, ja, det har jeg på fylla i helgen, Anders. Nei, jeg drikker ikke sånn alkohol. Nei, det kan jo være at du har drukket alkohol da. Og så ble det liksom anledning med å prate om det. Ja, sant? Enzymer, ja. Vi går mer inn på hva disse alltid gjør, det kan jeg ikke heller, så det er stort og greit. Men jeg hadde forhøyde leververdier. I tillegg så hadde jeg faste triglycerider på over 2 millimol per liter, og det er relativt høyt da. Og ifølge fastlegen min så hadde jeg veldig feil kolesterol. Så han sa jeg måtte gjøre noe med det, og det var da å fikk et brev i posten. Du må slutte å spise kjøtt og fett, for det er farlig. Det var det rådet jeg fikk. Spesielt animalsk fett, det var det verste jeg kunne spise, måtte jeg ikke finne på. Så det sluttet jeg med på dagen. Jeg synes det var litt trist, men jeg var veldig glad i det. Sånn så jeg ut på det tidspunktet. Fikk ikke lov til å spise animalsk fett. Og på Bærum sykehus da, jeg hadde fått denne diagnosen, så satt jeg i møte, jeg hadde fått Crohns, fikk jeg diagnosen, og hvorfor jeg har fått dette da? Og da sa legen der, dette er en autoimmun sykdom, kosthold har ingenting å si for hva dette er, at du har fått denne sykdommen. Det er ingenting å si, for det er immunforsvar som mangler i kroppen, og det har ingenting med mat å gjøre. Nei, vel, tenkte jeg. Det høres jo, han sammenligner med leddgikt og sånn psoriasis og sånn, og så at det er på en måte samme type sykdom, så det er ikke noe du kan gjøre med kosten. Du kan kanskje kutte ut å røyke og drikke kaffe. Så jeg har aldri drukket kaffe, aldri røykt hele livet mitt, så det blir på en måte ikke som ideelt.
Nei, men da var det dukket ut melk da. Så, ja vel, han hadde hørt noe om det. Ja vel. Og så gjorde jeg på en måte ikke noe mer med det. Jeg begynte på prednisolon, som et relativt sterkt preparat, mot betennelse i tarmen. Det gjorde at jeg ikke utviklet magensår, det litt feil. Jeg utviklet også til reflexusofagitt, som en betennelse mellom overgangen mellom spiserøret og magesekken. Da fikk jeg somak mot dette, for jeg begynte da å få problemer med magen. I tillegg så fikk jeg veldig mye kviser på hele kroppen. Og det gjorde at jeg fikk en tablette mot dette, selvfølgelig. Og det endte med at jeg fikk veldig masse andre bivirkninger også, som gjorde at jeg lå da på senga og sofaen hele sommeren i 3 måneder, uten å klare å røre meg. Og jeg gikk opp i vekt, jeg var veldig passiv, klarte ikke å trene særlig. Ja. Hvorfor angriper immunforsvaret kroppen da, var det første jeg spurte om da jeg var der oppe. Og det de trodde det var at stress var det første da. De sa, du har stresset for mye, fordi jeg hadde akkurat gitt ut en bok om matematikk for foreldre. I tillegg så var jeg begynt å jobbe som lærer, fikk på den samme tidspunktet, og hadde hatt de opp til eksamen. Så jeg hadde hatt ganske mye sene netter. Men i etterkant så har jeg skjønt hvorfor det skjedde. Det er fordi at på den tidspunktet så hadde jeg ikke tid til å lage så mye mat, så det ble mye Grandiosa, pizza mozzarella, casa di mamma, sjokolademelk, og så videre og så videre. Det skjønner sikkert dette være. Og så visste jeg at det kunne ha noe med arv å gjøre, sa legen også, men man visste ikke helt, sa de. Man vet ikke helt hva det kommer av. Men her det tablettene som gjør at du blir frisk. Og så begynte jeg å diskutere med han legen, for jeg sa at jeg vil jo finne årsakene til dette. Hvorfor har jeg blitt syk? Og det kunne han på en måte ikke svare på. Ja. Og så var det sånn at jeg ville da prøve å legge om kostholdet for å si det hjalp. Og da påstår jeg legen, som jeg diskuterte med, at da endrer du ikke årsaken til hvorfor jeg er syk. Så sa jeg, gjør jeg det å ta medisiner? Ja, for da bygger du ned immunforsvaret ditt. Så jeg skulle gå på medisiner som skulle bygge ned immunforsvaret, fordi at det var overopphetet. Det var det hvor jeg brukte. Så sa jeg, ja vel, men hvorfor er det overopphetet? Nei, det kunne kommet av stress eller arv. Uvisst. Så du vet ikke? Nei, det vet jeg ikke. Ok. Hvis man går litt tilbake da, i oppveksten min så fikk jeg et relativt normalt kosthold. Det vil si at jeg hadde mye brødmat, lite godteri og brus. Jeg er oppvokst på 80-tallet og 90-tallet. Det var jo ikke så, det var relativt dyrt med godteri, så vi delte en halvliter cola på lørdagskvelden, mamma, pappa og jeg. Og det var ikke så veldig mye. Mamma lagde stort sett det som litt halvfabrikata, litt matforbundet, men vi spiste relativt ok. Da jeg var 15 år så begynte jeg da å drive med friidrett på et relativt høyt nivå, og trente 20-25 timer i uken. Gikk på Vang toppidrettsskole nå, som ligger i Oslo. Og rådet fra Olympiatoppen var følgende. Vi var da på seminar på toppidrettssenteret med en dame, jeg skal ikke si hva hun heter, men hun har vært en del i media. Hun fortalte følgende. Spis mye karbohydrater, som for eksempel brød. Godteri var det som spurte om det, husker jeg. Det er notater jeg har fra for jeg fant frem nå rett før dette foredraget. Nå står det følgende i notabloggen min. Godteri er tomme kalorier. Ikke farlig for dere å spise. Dere trener av dere. Var det jeg fikk beskjed. Ferdigpizza var ok, står det også, hvis det var litt grønt ved siden av. Det er stort. Og det som sto begrunnelsen under, som jeg hadde streket under 2 tjukke streker, var man trenger karbohydrater for å forbrenne fett og proteiner. Jeg var jo 15 år, 16 år, 17 år, og jeg hadde jo ikke noen forutsetning for å kunne si at hun tok feil. Hun var professor i ernæring, og hadde forsket mye, og hadde stor respekt. Og dette var jo da initiert av Vang, og Olympiatoppen, og Finn Aamodt var der, og ja, man tror på det. Jeg lå på ca. 15 brødskiver om dagen. Cirka 15. Kunne ligge på 20, 17, det varierte. Men ca. 15 brødskiver om dagen. Konstant sulten. Så kom studietida, da ble det mye ferdigmat og øl, og det kjenner sikkert historien der også. Jeg tenkte egentlig aldri over at dette vel ikke altså det kanskje ikke det sunneste å spise, men direkte farlig det ikke vel. Det var det jeg tenkte da.
Så begynte jeg å legge om kostholdet. Etter å ha diskutert med legen på Bærum i ganske lang tid, så sa jeg at jeg vil prøve det her i hvert fall 1 år. Det endte med at han ene legen, han slank på røret, fordi jeg sa at dette er mitt liv, jeg ønsker å prøve dette på egen hånd. Da begynte jeg med en tradisjonell lavkarbo. Det vil si at jeg kuttet ut pasta, ris, poteter og brød, brus, godteri, saft, jus, øl, alle sånne ting. Det kuttet jeg på dagen. Spiste mer fete meieriprodukter, kjøtt, fisk og grønnsaker. Og så begynte jeg å spise egg igjen, for da hadde legen sagt at egg må du ikke spise, for det er kolesterol i det, og det er farlig. Så det sluttet jeg å spise da. Men det begynte jeg da å spise igjen, og jeg synes det var kjempegodt, for jeg har alltid vært veldig glad i egg i alle mulige former. Så ble det litt bedre. Det ble litt bedre. Men det ble ikke helt bra likevel. Jeg fikk fortsatt en del problemer med magen. Så var jeg og besøkte Sofie, og hun anbefalte at jeg skulle kutte ut alt av melkeprodukter, frøprodukter, lavkarbobrød og så videre. Og gå mer til det som hun definerte som en steinende kost. Jeg begynte å føre en kostholdsdagbok, hvor jeg skrev hva jeg spiste hver dag hele tiden. Og om jeg hadde noen slags symptomer på vondt i magen, oppblåsthet og så videre, de dagene hadde jeg. Og da kan jeg gå tilbake og se veldig enkelt hvilke matvarer, hvilke ting er det som gjør at jeg får vondt i magen. Og da begynte jeg å spise mye mer fett, animalsk fett og vegetabilsk fett. Og den første tiden var det helt forferdelig. Jeg kastet opp flere ganger, for jeg var ikke vant til å spise fett, for jeg var jo oppdratt at fett, det var farlig. Ikke sant? Det skulle man ikke spise, for det hadde legen sagt. Og på 90-tallet så var mor og far på Likid-klinikken, og der fikk jeg beskjed om at høyt kolesterol, det var livsfarlig, og måtte holde oss unna alle former for fett. Og det gikk jeg og trodde. Så da plutselig kroppen min fikk jo helt sjokk. Da begynte jeg å ligge på et energiinntak som lå på ca. 85% fett. 10% protein og 5% karbohydrater. I tillegg så hadde disse leververdiene, og de ble fortsatt å være ganske ille. Fikk ikke kontroll på dem, og de økte og økte. Jeg hadde da noe som het MRCP, som er en røntgenundersøkelse hvor de tar bilder av leveren. Der fant de ingenting. På ultralyd fant jeg heller ingenting. Så fikk jeg plutselig et brev fra sykehuset. Pasienten har hatt forøyede leververdier i en periode, og så vil du se. Det kan tyde på at han har primærsklerosene cholangitt. Og jeg fikk dette en fredags ettermiddag klokken 5. Først er det å gå på Google og søke hva dette her er for noe. Og der står det at de som får den diagnosen, de må ha ny lever innen 15 år. Og det var da denne legen som har skrevet dette på en sånn infoside på dette, var det samme legen som har siktert dette brevet. Hvis ikke de får levertransplantasjon da, så er de døde. Og da, klart at da begynte jo selvdestruktive tanker å melde seg. Første øye var kjøpt hos Fox, da. Det var ikke det, men det var... I tillegg så hadde jeg hatt en samtale med en ny lege på Bærum, for han følte meg opp, da, så han ville følge meg opp innenfor mine kostholds... innenfor mine rammer, og sa at jeg kunne følge meg opp, og at jeg skulle sende inn sånne avføringsprøver, så jeg så at betennelsen var en kontroll. Og den ble jo bedre etter hvert. Den gikk nedover. Men han mener at jeg har ulcerøs kolitt, da, ikke Crohns. Så de er litt uenige av disse legene og hva jeg ikke har. Og så står det da at 70% av de som har primærsklerosene cholangitt også har ulcerøs kolitt. Ja, nå står det hva den er også en autoimmun sykdom, bare immunforsvar av kroppen. Og da ble jeg innkalt til en ILCP. Heter det ikke? Jo. Fikk da et kamera ned i hele magesekken, og vi kjørte inn i galleveien. Og vi fant ingenting da. Overhodet ingenting. Etter hvert som jeg fortsatte å spise og merket at kroppen ble bedre, så gikk jo kalproteinet ned fra 700 mikrogram per gram til 31 da, som det ligger nå sånn cirka. Som er innenfor normalområdet. I tillegg så hadde jeg jo litt ulike utvalgte, ja, det er ikke normalisert, det er faktisk vært på andre siden, liten trykkfeil. Litt ulike typer blodprøver som jeg har valgt ut. Kona mi er bioingeniør, jobbet i laboratorium og har tatt jevne blodprøver av meg hele tiden for å se om det er endringer underveis. Jeg lå på triglycerider på 2. Etter nå sist var det faste triglycerider på 0,381.
relativt mye lavere. Gamma GT er også normalisert, så leververdiene nå har jo også normalisert seg etter 2 år på et stemmende kosthold. Ja, normalisert, det var jo ikke normalisert her, men her har det blitt normalisert. Så gamma GT lå jo da 7-8 ganger øvre referansenivå, og det har da normalisert seg igjen. Jeg vet ikke hva det kommer om, så får det. Kostholdsomlegging del 3 kan dele i 3 områder, 3 deler egentlig. Jeg har nå sluttet å kjøpe mat i butikken. Eneste jeg kjøper i butikken er doruller og oppvaskmidler, og kanskje en tankemidler, det kjøper jeg ikke lenger, for det er fluor i den. Jeg kjøper vel egentlig ikke noe annet enn det. Kanskje litt sal og sånn. Hvorfor det? Jo, jeg ønsker å støtte lokale småskalaprodusenter. Og da er det spesielt en gård jeg kan anbefale, eller 2 gårder egentlig som jeg vil kjøpe oksekjøtt fra. Det ene er Horgen gård, som er veldig Red Angus-type okse. Den er veldig bra. Hvor kun får gras, det fikk kraftfôr, ikke noe genmodifisert. En annen ting som jeg også har gjort i del 3 er at jeg sluttet å spise oppdrettsfisk. Og jeg hadde en venn som jobbet i oppdrettsnæringen i noen år, og vi begynte å diskutere det her litt tilfeldig etter at han hadde sluttet, og så spurte jeg hva egentlig han gjorde for Marine Harvest, som er da et sånt oppdrettsfirma. Nei, han sto for innkjøp av antibiotika og medisiner, og til fisken, og vaksiner, og fôr. Og så spurte jeg egentlig hva fôr er det i nå. Det er da genmodifisert soya og antibiotika og stingene, det fôrer da fisken med. Etter det så sluttet jeg å spise oppdrettsfisk. I det hele tatt tenkte at det kan ikke umulig være bra, men ikke gir fisken det den skal ha å spise. Spiser stort sett sesongbasert matvarer. Kutter fullstendig ut og kjøper jordbær i januar. Det er ikke naturlig i det hele tatt, så skal jeg ha jordbær i januar. Tenker jeg det får jeg få på sommeren. Jeg bor i Asker, så har jeg en del jordbær rundt omkring der. Selv om de sprøyter jordbærene fulle av gift. Eller sånn. I tillegg så begynte jeg å trappe ned på det vegetabilske fettet, og heller få opp det animalske fettet. Fordi jeg tok en sånn fettsyretest, jeg kan ta det også, hvor vi måler fettsyrebalansen deres. Og der så jeg at jeg hadde en god del omega-6 fettsyrer som var for høye. Og etter at jeg har fått justert det, så har kroppen blitt enda bedre. Ja. I tillegg så kjøper jeg egg fra et sted nede i Skjeberg som heter Vingulmark. Et veldig bra sted. Flinke folk. Vi har kun hvite høner. Og bøndene setter veldig pris på når man besøker dem og spør hvordan dyra har det, hvordan de følger det opp og hva slags spor de får. Og de liker å prate om det. Og kona mi har i hvert fall bestemt oss at vi skal slutte å støtte Nortura og Gilde og Prior og disse forferdelige tingene. Ja. En del av det er også at jeg har en liten datter på 2,5 år. Og hun går i en barnehage. Og det skal være en sukkerfri barnehage. Det er det jo ikke. De serverer jo veldig mye sukker. Men hun får da med egen mat. Og de effektene vi så av henne, da, fordi hun begynte å spise det samme maten som dere gjorde på det samme tidspunktet. Det første jeg ville merke var at hun begynte å sove natten gjennom. Plutselig så hadde hun ikke noe problem med at hun våknet midt på natten og gråt lenger. Det var helt borte. Når hun kom hjem fra barnehagen, så er hun ikke grinte. Hun bare har det fint og leker og er blid. Før så hadde hun problemer når hun kom hjem, at hun var sutrete og grinte og fikk henne ikke helt til å leke med henne. Ok. Så oppdaget jeg det fantastiske med å faste. Jeg praktiserer det som kalles for en periodevis faste. Det er at jeg spiser frokost sånn cirka annenhver dag. Det er ikke alltid jeg spiser frokost. Noen ganger spiser jeg det. Det kommer helt an på. Jeg spiser stort sett når jeg er sulten, men det går stort sett slik at jeg har i hvert fall av og til også en dags faste. Og jeg går en dag, eller kanskje 2, uten å spise. Jeg kan også ha lengre fasteperioder på opp til en uke. Og jeg kun drikker vann. Det er verst de første 2 dagene, og så blir det bedre. Og da får man og jeg trener også i denne perioden, stort sett hver dag, uten problemer. Ikke noe vanskelig. Hvorfor går det bra? Jeg har jo undervist i naturfag, og denne her tar jeg ofte opp til elevene. Her ser man jo at jeg skal stå 2 millioner år her nede. Det er våre forfedre. Men da vi levde på jorden, så skal det stå faktisk oppe her. Så irriterende.
Så står det her, skal det stå de ulike verdensdelene da, men det vet du ikke. Så har det ikke vært tilgang på mat hele tiden. Det har ikke vært tilgang på at vi kan spise oss mette 3-4 ganger om dagen. At vi har tilgang på å gå i et kjøleskap og dytte oss det vi ønsker, det vi har lyst på når vi ønsker det. Det har det ikke vært tilgang på. Og over lengre perioder så har det vært slik at vi ikke har tilgang på mat. Så hva skjer da når vi putter i oss mat hele tiden? Ja. En som har forsket på dette, han heter Walter Longo. Og han har gjort noen forsøk på mus med kreft og cellegift. Og det han gjorde var at han hadde, man får jo råd når man har kreft og skal gå på cellegift, at man må spise seg mett før man skal gå på cellegiftkur. Og spise masse proteiner og masse karbohydrater, så man har nok energi til å tåle en cellegiftkur. Det han gjorde med disse musene var at han hadde to partier. Den ene de fastet 5 dager før cellegiftbehandling, den andre gjorde ikke. Og de musene som fastet, de hadde mye mindre bivirkninger av cellegiften enn de som ikke fastet. Skal jeg se en liten video hvis alt går etter planen. Redusert. Så bivirkningene av cellegiften ble færre. Men påvirker fasten også selve behandlingen? Blir cellegiften mer effektiv av en fastekur? For å kunne svare på dette må jeg forstå hva som er årsaken til at faste beskytter friske celler. Kan faste føre til en forandring i genuttrykket? Longo tok celleprøver fra lever, hjerte og muskler. Det er genene som bestemmer hvordan cellene skal oppføre seg. Slik ser det ut når de fungerer normalt. Etter 2 dagers faste forandres genuttrykket. Noen av genene blir aktivert, mens andre slås av. Genene har nå forandret cellenes måte å virke på. De er nå satt i forsvarsposisjon. Denne totale forandringen skjedde svært raskt, som om den kom fra et gammelt genetisk minne. The normal cells, having learned all the lessons in those 3 billion years, enter a protective mode. They have to, because there's low glucose, low nutrients, they have to stand by and stay as protected as possible. And chemotherapy is one of the things they have to be protected against. Cellene beskytter seg altså gjennom en nedarvet mekanisme, noe studiene til pingvineksperten Le Maho også tydet på. Men hvis fasten beskytter friske celler, vil den ikke også beskytte kreftcellene? Hvis det er tilfellet, stemmer ikke hypotesen til Longo. Vi sammenligner en kreftcelle med en normal celle. Etter 2 dagers faste blir genene til kreftcellen aktivert på motsatt måte i forhold til de friske cellene. Fordi kreftcellene har gått gjennom genetiske forandringer, så har de mistet den nedarvede muligheten til å forsvare seg. The cancer cells hate this low glucose, low growth factor environment. And not only they do not become protected, they become more sensitive to chemotherapy. In fact, even in the absence of chemotherapy, they can die, or certainly their growth can be reduced. And so fasting can slow their growth even without chemotherapy. Det betyr at faste svekker kreftcellene selv uten cellegiftbehandling. I recently presented at one of the largest pharmaceutical companies in the world, and I basically challenged the executive of the company to come up with a cocktail of drug, not just a single drug, but a cocktail of drug that will have more potent effects in general than fasting will have. Tilbake til Russland. I dag fortsetter... Ja. Ja. Det jeg merker da når jeg har fastet, det er at tarmsystemet mitt, som har hatt det vondt, det får slappe av, det får gå i et hvile og dvale.
Og jeg merker at jeg har mye mer energi enn jeg har til vanligvis. Selv om jeg spiser veldig mye fett og lite karbohydrater, så føler jeg at jeg har enda mer energi. Jeg er veldig mye skarpere, jeg er mer konsentrert. Og det hjelper meg til å hva skal jeg si, til at magen min er helt symptomfri for Crohns eller ulcerøs kolitt eller denne magesykdommen jeg har hatt. I tillegg da, så har jeg da fått noen helsegevinster av dette kostholdet. Og det at jeg da blir symptomfri av Crohns syndrom, og normalisert avføringen. Alle kriser jeg hadde da borte. Jeg hadde mye sur oppstøtt og halsbrann, fullstendig forsvunnet. Mer overskudd. Jeg var veldig plaget med mye tarmgass og oppblåsthet. Og det var sånn at hvis jeg var ute sammen med gutta en kveld og tok en pils eller sånn, så hadde jeg vondt i magen nesten med en gang, og det gikk stort sett ikke over før dagen etterpå. Ikke lenger plaget med tørr hud, selv på vinteren. Og før så var det sånn at jeg måtte ha mat hele tiden, hvis ikke så ble jeg svimmel og slapp. Det kjennes ikke til det igjen. I tillegg så hadde jeg da en betydelig vektreduksjon fra 20 kilo. Jeg veide da på et tidspunkt nesten 90 kilo. Nå er jeg ca. 70 da. Jeg har mye mer restitusjon etter trening, og mye mer energi under trening. Mye mer stabilt humør, mindre humørsving, bedre søvn, ikke stive ledd. Jeg er ikke lenger sulten, jeg har lyst på mat. Aldri hodepine og bedre konsentrasjon. Hva spiser jeg da? Det skal jeg snakke mye om. For mat er jeg fortsatt veldig glad i, selv om jeg faster. Til frokost så lager jeg meg ofte en smoothie. Og den består av 150-200 gram halvfrosne bær, ingefær, blåbær, en neve valnøtter, 4 rå eggeplommer. En spiser seg Udos Choice, bruker jeg. Jeg brukte mye mer Udos Choice før. Nå har jeg kuttet ned på det for å få mindre vegetabilfett og mer animalsk fett. I tillegg så har kan jeg ha en spiseskje San Omega, som er fiskeolje. Og så har jeg i hvert fall 2 spiseskjeer med kokosfett. Det er feit og god smoothie. Spiser sammen med datteren min hver morgen, stort sett. Og holder meg hele dagen. I tillegg så tar jeg D-vitamintilskudd. Og der hadde jeg også hatt en kjempelang diskusjon med en venn av meg som er lege. Han mente jeg var gal som tok så mye D-vitamin. Som 5000 internasjonalt, så 125 milligram. Så jeg satt og hadde en periode intern doblet og gått opp til 10 000, så mente han at jeg kom til å omtrent dø ikke lenge. Så det tar jeg fra september til mai. Tar i hvert fall 1 gram C-vitamin. Det er litt lite, jeg tar mer egentlig. Jeg tar 3, kanskje litt på dagen. Multivitamin. Så tar jeg også San Omega, fiskeolje, for å få riktig forhold mellom omega 3 og omega 6. Så tar jeg probiotika, stort sett en gang om dagen, på tarmbakterier. Og så tar jeg i periodevis 5 gram glutamin, eller på dagen. Ja. Så er det noen spørsmål, sånn det må du bare si det. Rekk på noe. Kommer du til å endre på det der etter du får noe måte? Hva tenker du på? Nei, får negativt mentalt effekten av vitaminer fra fiskegrønnsaker. Ja. Nei, jeg har prøvd det. Jeg gjør det ikke nå faktisk. Nå har jeg kuttet ut. Jeg har gjort det av og til for å se om det har noen effekt. Jeg har ikke merket noen kjempestor effekt egentlig. Så jeg vet ikke helt. Jeg har prøvd meg litt fram. Det er vanskelig. I frokost så spiser jeg ofte kjøtt. Også, ja. C-vitamin der, hva slags C-vitamin får du tak i som er ordentlig, som ikke er sånn bare askorbinsyre? Jeg skal bare ha askorbinsyre. Jeg går på apoteket og så kjøper jeg 1 kilo askorbinsyre, og så bare putter denne. Men det som er forskjell på askorbinsyre og enkelte C-vitaminer? Ja da, nei, askorbinsyre er fantastisk. Jeg kjøper, vet ikke hva det koster, 1000-lapper eller noe sånt. Kjøper 1 kilo for askorbinsyre, så bare tar sånn shotsglass, og så har vi den. Det går fint. Litt mer om vinteren kanskje, men det funker bra. Til frokost så kan du også spise kjøtt. Det var frokosten min her om ikke så lenge siden. Og det blir jo litt reaksjoner. Jeg var på en guttetur her, og jeg lager meg en entrecôte til frokost. Med avokado og en majones ved siden av. Når alle kameratene mine spiser brødskive med brunost. Men så spør jeg, står det noe på kjøttpakningen at de kan ikke konsumeres før klokken 12 på formiddagen? Så avokado og kokosfett
spiser jeg mye av. Prøver å få med meg i hvert fall 3 spiser om dagen. Jeg merker veldig godt at det er godt for både immunforsvar og tarmen min og huden min. Så spiser jeg en del sideflesk fra gris. Veldig godt. Veldig sunt. Middag. Kjøtt, fisk av god kvalitet. Og selvfølgelig økologisk. Alle grønnsaker, eller alt varmebehandler jeg. Jeg hadde en kjempediskusjon med venninna meg som er veldig på som raw food. Det er bare tøys. Så det er ikke lyst til å prøve det en gang, fordi det er bare svada, rett og slett. Og jeg bare leste den boken der, Catching Fire, How Cooking Made Us Human av Richard Wrangham, som er en engelsk professor innenfor evolusjonsbiologi, som mener at, hevder i boken at hvordan når vi lærte å tilbede mat, varmehandle mat, så var det sånn vi ble mennesker. At det er en årsak til det. Og det handler om at når man varmebehandler grønnsaker, så tas det mye mer næringsstoffer opp i kroppen enn hvis vi ikke gjør det. Og grønnsakene, siden jeg hadde litt problemer med tarmen, så ble det ofte mye pureer. Blomkål og gulrot eller et eller annet sånt, som jeg lagde puré med masse fett oppi. Kanskje litt smør, eller litt masse kokosfett, og noen urter. Så min middag består stort sett av kjøtt eller fisk. Fisk spiser jeg ikke så mye av, det blir mest kjøtt. Også en fet saus. Og noen grønnsaker. Ikke så mye, kanskje bare litt grann. I steking så bruker jeg smør, rød palmeolje. Der også jeg har hatt noen diskusjoner med diverse ernæringspersonell som mener at palmeolje er skadelig. Jeg kjøper da en økologisk, uraffinert, kaldpresset palmeolje. Og en artig liten sak, det var at da jeg jobbet som lærer, så hadde jeg en elev som var fra Somalia, og hun skjønte ikke hvorfor nordmenn var så veldig gærne på den palmeolja. For hennes mor, hennes bestemor og hennes forfedre hadde spist palmeoljeretter. Det var sånn familieoppskrift på palmeolje som de hadde fra Etiopia. Og den liksom var ansett som noe av det sunneste de kunne spise i Etiopia for den familien. Så hun skjønte ikke dette hysterien og palmeolje vi hadde i Norge. For de spiste jo palmeolje. Så hun spurte meg litt om dette palmeoljen, er det fare? For vi spiser palmeolje veldig ofte. Så jeg berolige med at nei, det er det ikke. Det er kjempesunt. Fortsett å spise det. I tillegg så bruker jeg mye kokosfett, ja. Andefett bruker jeg også en del av. I sauser og i supper, og når jeg steker grønnsaker, koker grønnsaker som jeg steker av fett. I tillegg da, når man varmebehandler de, så øker jo næringsinntaket, men når man varmebehandler de i fett, så øker jo også næringsinntaket enda mer. Så man må alltid, tenker jeg, i hvert fall lært meg at jeg skal alltid spise varmebehandlede grønnsaker i masse fett, så blir det enda bedre. Og så koker jeg mye kraft. Og det er la jeg ofte koke en dag eller to, mye trening. Men også pøyte jeg veldig mye sykdom, og pøyte jeg veldig mangelfull fremgang. Så det er derfor jeg sluttet med friidrett, for at jeg ikke alltid fremgang lenger. Nå, etter at jeg har da blitt 15-16-17 år eldre, så har jeg mer fremgang, mer overskudd, og har mye tøffere treningsøkter som ikke var i nærheten av det jeg var 15-16 år. Nå kan jeg fint gå og svømme 2-2,500 meter, 2,5 km, altså utover 2 kilometer, og så ta en løpetur på en mil eller 2 etterpå, uten at det egentlig er noe. Jeg trenger ikke å spise noe. Så jeg har vært og trent med en sånn triathlon-klubb i Asker, og der er det jo, jeg skjønner ikke hvordan jeg klarer å holde ut disse treningene uten å spise noe underveis. Spiser ingenting, drikker kanskje litt vann. Brød har jo vært den store, forferdelige tingen som jeg ikke har klart å tåle. Men kona mi har begynt å bakke surdeigsbrød, og det tåler faktisk kroppen min å spise i små mengder, uten problemer. I tillegg så har jeg fått god effekt av at jeg har begynt å lage hjemmelaget kefir. Man får ikke kjøpt ordentlig melk i Norge, man får bare kjøpt sånn pasteurisert greier fra Tine. Men man kan drive med sporadisk kjøp fra gårder, og hvis man tar kontakt med noen gårder, så i der du bor, så kan du få kjøpt melk som ikke er vanlig melk fra kua, som ikke er ødelagt på den måten. Og da kan man lage, hvis man går inn på nettet, så får man oppskrift for hvor man kan lage en egen kefir. Og i den kefiren så er det veldig mye gode bakterier, som har gjort at min tarm har blitt enda mye bedre enn den er i dag. Så tror jeg at jeg er ferdig. Kan du noen